Buenos dias, Espen Bakktun her, og wow, så jeg har gledet meg til denne dagen her. Så hadde vi sånn glatt. Liksom et stykke ut i rommet, og så var det skapet, liksom. Silje forteller meg om drømmeleiligheten hennes. God morgen, forresten. God morgen. Sant Elmo på, for vår. Yes, yes. For å være ærlig, så er jeg egentlig ikke så veldig glad i alt det der turisme og veldig turistiske ting. Det er ikke det at jeg ikke liker turisme. Turisme er fint og alt, og det er bra det. Men jeg har sjelden trangen for å komme til et annet land, spise på en restaurant fullt av norske flagg, og alle sammen går rundt og hvordan går det, ha det, heia Norge. Jeg tenker, det er bare ikke helt meg. Men i dag legger jeg alle reglene vekk og kjører full turist. For det vi skal gjøre i dag, det har jeg gledet meg til lenge. For i dag skal vi nemlig i en ekte ubåt. Da har vi fått plass på ubåten klokka 4, og Silje er supergira. Vi ser om jeg er flink. Jeg er supernervøs. Kul eller turist? Eller kul turist? Kul turist. Silje. Ja, dere var akkurat og filmet at de hadde å filme der inne. Og mens jeg gjorde det, så kom eieren bare, hello! Nei! Jeg bare, hello! Så løpte jeg ut. Jeg vet ikke om jeg har glemt å nevne det, men vi reiste i dag til en plass som heter Puerto de Mogán, som ligger på, helt på andre siden av øya. Vi bor jo egentlig i Las Palmas. Da satt vi oss ned på en restaurant, og det er 1,5 time til ubåt. Men frem til nå, og klokka er 3:30, så er det eneste vi har gjort egentlig å bare sette i jalla kjapper. Men vi kjører jo full turist i dag, så jeg tenker det passer kanskje. Om cirka en halvtime, så er vi en sånn 40 meter under vann. Er det 40 meter? Var det 40 meter? Kjører vi 20 meter? Hva er det? Ok, 40 meter var kanskje litt mye. Jeg tror vi skal dykke cirka 20 meter. Det er like mye som jeg kan dykke på ekta. Ja. 18 meter. Ok, da er vi klare. Since I left you stood the test of time like a leader. It got too far, I will always linger. You went away to feel the wind. On the verge looking back. We had all the reasons to split, and we made it final, went into forever. The decay was double the fall, went from nothing to less, went into forever. Went into forever.
så sjukt kul. Hæ? Det var gøy. Tenk at denne båten du står for nå, var nettopp 25 meter under vann. Men det var sjukt kult, så det kan absolutt anbefales om du er i Puerto de Mogán. Eller generelt i Gran Canaria. Om vi noensinne finner ut at vi skal ikke begynne å jobbe og tjene litt faktiske peng, så kan vi kjøpe oss en sånn båt. Ja. Hva ser du at du har det? Jeg er skikkelig litt spennende sær. Jeg fikk Silje til å si den settingen 3 ganger, for jeg glemte på mikrofonen. Andre gangen så hadde jeg ikke slått på kamera. Puerto de Mogán. Puerto de Mogán var, ja, turisme. Men ikke så mye turisme som Puerto Rico. Mm. Og mens vi prater foran kamera sånn som dette, så ser hele restauranten på oss. Når jeg snudde kameraet, så snudde alle seg. Ja. Hvis du synes det er ubehagelig å gå med et kamera, så bare snu kameraet mot de som ser på. Så blir de 3 ganger så fløy som deg, og da er alt greit uansett. Jeg sa jeg skulle kjøre full turist i dag. Sola beveger seg rolig ned, og vi er på vei til bussen for å ta buss helt rundt på andre siden av øya til Las Palmas. Så da tenker jeg at det å kjøre full turist er ferdig. Nå er jeg ferdig med det. Og nå skal vi tilbake til Las Palmas, der vi kan late som vi er litt lokale. For å gjøre sånne turistting, det er kjempegøy det. Sånn å jetski og ubåt, og ligge på stranda og kjøpe jalla-klær på en jalla-sjappa med jalla-personer. Det er kjempegøy det. Men jeg føler når du er på ferie, så må du klare å finne den midt imellom, da, der du faktisk møter de lokale, ser en kultur. Du kan gjøre turistting, men at du er en plass og du gjør ting som virker... Du får vite mer om Spania da, for eksempel, eller det landet du er i. Så det vi prøver på, siden vi er i 2 måneder, så tenkte vi at da må vi jo klare å møte noen lokale og gjøre det som faktisk spanjoler her faktisk gjør. Og det føler jeg at vi får til mye bedre i Las Palmas, men i dag måtte jeg kjøre full turist, for jeg skuer den ubåten, og det var sjukt, sjukt kult. Men nå kom bussen vår snart, så hopper vi på den, så reiser vi tilbake til Las Palmas. Las Palmas! Ja. Bare finnes en taxi. Ja. Aquí, señor. Aquí es bien. Muchas gracias. Gracias. Buenas noches. Men meg og Silje, vi kommer garantert til å sovne hvert øyeblikk, så vi må avslutte videoen her. Hvis dere har likt videoen, gjerne gi den en tommel opp. Subscribe om du har lyst til å følge med videre. Så ses vi i neste video. Ha det! We're chasing